Hva skal vi grille i dag, da? Den her. Karakterboka di? Ja. Har hatt lyst lenge nå. Ikke tull! Nei, det er ingen vits i å grille tull når man kan grille gull. Coops grillprodukter har vunnet både gull og heder i NM. I 3 for 69-utvalget finner du gull, sølv og bronsevinnere og mange andre spennende produkter til grillen.